Halla! Nå reiser vi rundt med Minus Manus, som er et gratis kurs i improteater. Akkurat nå er vi samme fyr. Bli med, da! 5, 4, 3, 2, 1! Da tar vi deg! Improøvelser, hvor vi lar deltakerne prøve seg på forskjellige øvelser vi lærer dem. Samtidig som vi lærer dem grunnelementene i improteater generelt, da. To. Jeg trodde det kom til å bli sykt kjedelig, men det var kjempegøy. Jeg har blitt mye tryggere på scenen, føler jeg. Jeg er ikke så genert som jeg var før jeg kom hit. Jeg har fått mange nye venner også. Jeg blir kjent med mange nye folk. Og dag to så har vi jo også et uttak, hvor man kan gå videre til en eventuell plass i junior-NM i teatersport. Og det er ganske kult. Det er kjempegøy å få lov til å sitte som dommer og se på ungdom som bare bretter ut det de har lært på kurs. Sinnssykt bra gjeng, altså. Minus Manus!